Ne yapalım, ne yapalım senin? Pış pış pış. Nice, gå og se etter. Det er ikke da vi spurte gjennom her, da. Så går vi B. Så er det ringen her. Nei, nå går vi tilbake til A. Ja, ok, gå til A, gå til A. Nå går vi bare inn. Henrik får is i tillegg, han. Ja, det gjør vi. Vi tenker ut. Ja, du har fått tre, ikke du? Jeg vet ikke, jeg gjorde det. Jeg tenker ikke det, jeg er for å skrive. Nei, du går tilbake til B. Du går tilbake til B. Oi! Jeg er face, jeg er face, jeg er face. Nei, jeg måtte reloade! Nei! Ja. Men det er morsommere nå å gå B. Åh, oh my god! Daven. Klørser du etter, så suger jeg da. Oi, oi. Åh! Daven! Åh! Alright, I'm gonna myself now. Hva faen er det grønn under? Hva heter det under grønn? To short! Begge to short! Gjør igjen. Hvor lager du lyder? Jeg forstår ikke. Oh my! Vi må ikke sitte i det i går. Ja, 10.45. Henrik, tic-tac-toe. Henrik, tic-tac-toe. Nei, det lager lyd. Du begynner med knife. Åja, ok. Åh, det går gjennom faktisk å spille tic-tac-toe. What the fuck? Au! Au! Ingen ser på... Åh, du har vunnet. Ja, flytt da. Ingen som ser her, eller? Så i tilfelle det er noen som kommer. Nei, men bare double-check her. Nei! Hallo? Nei! Oi! Hva? Nei, minimal wear? Ja. Hva? Den har vært litt... Sjekker prisen etterpå. Den er blå. Det er bad luck å se på prisene med en gang. Åh! Lina, hva gjør du for noe? Åh, shit! Hva gjør du for noe? Åh, shit! Åh, shit! Vi går! Åh, let's go! Åh, vi videre! Åh, åh! Rosa! Dab! Åh! Hva er den der blå? Fuck, du inni! Åh, shit! Hva gjør du? Ok, hva er nå da? Rosa, rød, rosa? Oh.